Velkommen. Vi skal nå se på en teknikk som kalles å tegne et valgtre. Et valgtre brukes for å skape en oversikt over mulighetene vi har i sannsynlighetsmodellen vår. Vi tenker oss at vi skal ha en prøve, en flervalgsprøve, med to spørsmål. I hvert spørsmål så har vi fire svaralternativer, og hvis vi er helt uforberedt, så regner vi med at det er like stor sannsynlighet for å velge hver av alternativene. Vi definerer oss hendelsen riktig. Og sannsynligheten for å svare riktig, den er da antall gunstige utfall delt på antall mulige utfall. Hvis da vi sier at det er ett riktig svar av de fire mulige, så er sannsynligheten en fjerdedel. Hendelsen G, det er da galt svar, og sannsynligheten for å velge galt svar, den er da gitt ved antall gale svar delt på antall muligheter. Hvis vi nå antar at vi har to spørsmål på denne prøven, så har vi følgende muligheter. På første spørsmål så kan vi tegne opp spørsmål slik. Så kan vi tegne oss opp det vi må kalle for et valgtre. Og da tegner man de valga man har. Så på første spørsmål så kan man enten få riktig svar, eller så kan man få galt svar. Og sannsynligheten for å få riktig svar, den er en fjerdedel. Og sannsynligheten for å få galt svar, den er 3/4. På spørsmål nummer 2, andre spørsmål, så kan vi gjenta prosessen. Fordi dette er en uavhengig hendelse, og selv om man har svart riktig på det første, så kan man da på andre spørsmål enten få riktig, eller så kan man få galt svar. Og sannsynligheten for å få riktig på spørsmål 2 er en fjerdedel, og sannsynligheten for å få galt svar på spørsmål 2 er 3/4. Tilsvarende har man hvis man har galt på første spørsmål, så har man en fjerdedel i sannsynlighet for å ta riktig på andre spørsmål, og 3/4 i sannsynlighet for å få galt på siste spørsmål. Når vi nå skal lage oss sannsynlighetsmodeller for forskjellige utfall, så er det veldig enkelt å bruke valgtreet for å regne ut dette. La oss for eksempel ta sannsynligheten for å få alle spørsmål riktig, altså riktig på første og riktig på annet spørsmål. Ja, da ser vi at vi har flere hendelser og forsøk etter hverandre, så da bruker vi produktsetningen og ganger sammen sannsynlighetene. Sannsynligheten for å få riktig på første spørsmål, det er en fjerdedel, og siden dette er en serie av forsøk, så ganger vi da med sannsynligheten for å få riktig på andre spørsmål. Så da blir det en fjerdedel der også. Altså en 1/16 i sannsynlighet for å krysse riktig på begge spørsmål. Hva er sannsynligheten for å få ett riktig svar og ett galt svar? Ja, da betyr jo det at vi har riktig på første og
galt på andre, eller man kan ha galt på første og riktig på andre. Da går vi opp i modellen vår og så ser riktig på første er en fjerdedel, og galt på andre er tre fjerdedeler. Så da får vi en fjerdedel ganget med tre fjerdedeler. Eller, da bruker vi addisjonssetningen, fordi hendelsen er uavhengig, eller galt på første, tre fjerdedeler, og riktig på andre, da ganger vi med en fjerdedel. Hvis vi da regner sammen totalsannsynligheten, ser vi at det blir 3/16 pluss 3/16, som til sammen er 6/16, som er sannsynligheten for å få ett riktig og ett galt spørsmål på prøven. På denne måten så er et valgtre et veldig godt hjelpemiddel for å få oversikt over sannsynlighetsmodellen. Så bruker vi produktsetningen eller addisjonssetningen når vi skal regne ut totalsannsynligheten.